jeg vil tro at de fleste husker Orderud-saken. Denne er ikke fersk, den er da skrevet mens det sto på som verst, og alle nekta. Så. Tre drepte mennesker på Orderud-gård kom via pressen inn i stua vår. Så kom jeg fra Kripos og spurte hva det var. Kunne lille Per ha drept sin søster, mor og far? Tre venner ble arrestert for det. Eller var de fire jeg har sluttet å følge med? Men det var noe med en raggsokk, den skjulte noen hår som kunne løse drapsgåten på Orderud-gård. Ja, de ble sperret inne, og pressen den ble gal. Drep noen og bli kjendis, der har du god moral. De fylte mange sider, og tenk hvor mange trær som måtte bli papir på grunn av den saken der. Og det ankes i vilden sky. Så sirkuset fortsetter, jeg tror jeg spyr. Avisene om dagen er noe skikkelig svineri. Jeg ønsker ganske ofte at jeg hadde dysleksi. Men jeg driter i det, trippeldrap er sånt som skjer. Bare la meg slippe å lese om det mer. Jeg gjør hva som helst, bare jeg kan få litt fred. Jeg innrømmer alt sammen, det var jeg som skjøt dem ned. Takk, takk, da blir det musikk igjen.